Vi befinner oss på idylliske Batteriøya i Svelvik, klar med nytt prosjekt. Denne gangen så retter vi fokuset tilbake på Drammensfjorden og en hendelse på 50-tallet utenfor Engersand. Det gjør vi. Og Engersand jo et område med mye industrihistorie. Der har vært mye aktivitet. Det vil si at her finner vi ting å lete etter. Vi på kartleggingstokt innerst i Drammensfjorden. I dette området har vi indikasjoner på at det skal ligge et vrak rett utenfor Engersand havn. Etter en stund finner vi det vi leter etter. Vi får tydelig utslag på ekkoloddet, og silhuetten av et vrak kommer frem på skjermen. Når vi skal bekrefte funn, ankrer vi opp med en elmotor før vi setter ut ROV-en. ROV en type teknologi som ikke lenger forbeholdt profesjonelle aktører. Dette et av de viktigste verktøyene vi har i arbeidet med å kartlegge vrak. I år bruker vi en ROV fra Blueye. Dette en veldig brukervennlig og lettmanøvrert ROV. Den kan styres gjennom app på mobiltelefon og kan betjenes av en person. Nede på bunnen treffer vi noe som ser ut til å være en del av vraket. Vi finner skrogsiden og følger denne. Litt lenger bort på vraket kjører vi over et lasterom, og i bakgrunnen ser vi en konstruksjon som stikker opp fra dekk. Vi har kjørt rett på styrhuset, og det første vi ser navnet H8. Da hadde vi navnet H8. Nå kunne vi begynne å lete etter hva har skjedd. Ja. Så da startet vi, som vi pleier, i Nasjonalbiblioteket sine avisarkiver. Og etter litt søking så dukker det opp en hendelse i 1957 utenfor Siporex i Engersand. Avisartiklene de forteller jo litt i detalj om selve hendelsen. Ja, og vi ser hvilken årstid det på. Og hendelsen jo at lekteren støter på et isflak og synker nærmest umiddelbart. Og det jo en type hendelse vi kjenner igjen fra mange andre av de vi har hatt her i Drammensfjorden. Det en av de mest vanlige årsakene at du har gamle trebåter som da veldig fullastet og støter inn i iskanten og sprenger lekk. Mange av de veldig lastet og går ned veldig fort. Også den lekteren her. Det tydelig beskrivelse av at han lekterføreren, det var egne styrhus på lekteren før i gamle dager, med lekterfører og eventuelt en mannskap. Han rekker ikke å få med seg noen av eiendelene sine. Han må bare løpe rett ut, og rett i da en pram som henger bak på lekteren. Og så vidt han redder seg før lekteren går ned. Så egentlig veldig klassisk Drammen-forlis, ut ifra de andre forlisene vi også har studert her i Drammensfjorden. Ganske betydelig tap på, med over 200 tonn sement ombord. Betydelig tap, og det som litt spennende med denne her etter hvert som vi nå har gravd fra mer og mer historie, det å se på den industrielle delen og betydningen av jevne sementleveranser. Og det vil si at et betydelig tap av den sementlasten her også hadde noe å si for produksjon på Siporex.
Når vi nå visste datoen og grunnen til at lekteren forliser, så ser vi også at her vi inne i lekterhistorikken, og at det her var et meget farlig yrke. Dette her var en tid de seilet uten kart, uten kompass, uten radar, under alle værforhold. Og ofte så kunne det være ute i flere døgn. Dette her gikk jo veldig sakte. Slik at det å være slepebåtkaptein og lekterfører før i gamle dager, det var faktisk en ganske farlig jobb. Det var mange historier der de forliste. Og det som også er spennende med H8, det at det her gir oss innblikk på hvordan lekterlivet var. Og når vi da kommer ned og ser ROV-en at vraket så intakt som det så vil det også gi oss en tidskapsel som viser hvordan lekterføreren levde ombord, gjerne dagevis, da rundt 50-60-tallet. Når vi fant ut hva lekteren var lastet med, altså sement, bulksement, så klarer vi også å finne ut rundt sementhistorien. Og da det to store fabrikker her på Østlandet som har betydning. Det ene Slemmestad, som var den første sementfabrikken. Den andre sementfabrikken som da kom noen år etterpå, det var Breivik. Breivik den fabrikken som har store volum, og jo da den fabrikken som leverer sement til Siporex. Og her var det trafikk mye og hele tiden, fordi at Siporex-fabrikken skulle opprettholde produksjonen sin hele tiden. Så her var man avhengig av hele tiden, ha jevnlige leveranser hele året. H8, Morten. Hvorfor heter den H8? Det et godt spørsmål. Vi måtte jo leite ganske mye før vi fant ut av det. Veien fram var at vi visste at slepebåten Tinn hadde slept lekteren. Og når vi da leite en stund, så fant vi ut at DS Tinn, det X Sement 3, som da var en slepebåt som tidligere tilhørte fabrikken i Slemmestad. De hadde da Slemmestad sin del, altså Sement 3, 1, 2, 3. De hadde også fartøy som heter Union, og Union ble solgt da til en reder som heter Nils Halvorsen AS i Porsgrunn. Og da har vi han da. Til slutt så fant vi da at det jo rederiet som heter Halvorsen i Porsgrunn, som da hadde den her, og de hadde i flere omganger flere AS-er som da heter Lekterkompaniet. Så H8 tilhørte da en av lekterkompaniene. De har vært opprettet og gått konkurs flere ganger. Og selve lekteren ble egentlig eid av Nils Halvorsen AS, men det var veldig vanskelig å finne fordi at det har vært så mange oppstarter og konkurser, slik at papirene i stor grad ikke var til stede og var ekstremt vanskelig å finne. Men vi fant det til slutt. Fikk lurt frem med svaret den gangen her også. Veldig artig. Første turen så hadde vi med oss Tor Erik Michaelsen og Thomas Solberg, i tillegg til Morten. Dro ut fra Svelvik en formiddag, opplevde 3 årstider på fjorden og fikk et veldig bra dykk. Et dykk på H8, det jo et dykk på 60 meter. Når vi dykker 60 meter, da må vi ha blandingsgass, altså det vi kaller trimix, som har en god del helium med seg. Og så må vi egentlig bruke ribridere, fordi at det såpass dypt at noe annet har en del ulemper. Slik at når vi dykker på H8 så bruker vi ribridere, og det her jo forholdsvis lange dykk, fordi at det kreves en god del dekompresjon når du da på et 60 meters dykk. H8 ligger på 60 meter, og vi ble egentlig overrasket hvor god tilstand H8 var i, fordi at vi vet at når du kommer dypt i Drammensfjorden, så det fantastiske gode bevaringsforhold. Og vi har dykket på vrak på 40 meter, som da spist opp av pelemark og andre organismer, men H8 intakt. Og det helt utrolig. Her kommer vi ned på masten, og masta egentlig det vi ser. Der den øverste delen har blitt påbegynt og spist på.
Men vi kommer da ned på selve vraket, så masten går den gradvis over til å bli helt intakt. Det vil si at HT ligger helt i skiktet. Så her kommer vi inn midt på vraket. Masten står mellom to lasterom. Så det to lasterom som har da bulklast av sement. Og her svømmer vi da langs etter siden. Du ser det ikke noe ræling på den, det bare rælinga. Og her ser vi skroget. Det vil si at nå ser vi mudderbunn, så ser vi da opp på skroget. Så vraket ligger jo dypt i mudderet. Så klart det jo lastet med sement, den var tung. Slik at den her har gått hardt ned i bunn. Blitt liggende veldig stabilt. Nå vi fremme på bauen, og her har vi da også merking av H8. Veldig fin, den skjært inn i skipssida og malt opp med rødt og hvitt. Slik at her har de rett og slett hatt ordentlig håndverk og skjært navnet på lekteren inn i sida på skroget. Ordentlig fint gjort. Her passerer vi det fremre lasterommet, og begge lasterommene fulle i sement og har rester etter dekksluker. Her passerer vi da mellom lasterommene, så vi ser da masten. Og her kommer vi da bak til styrehuset, der lekterføreren satt og styrte lekteren. Så i gamle dager så var det både styring på taubåten så klart, men også på lekteren. Så de hadde eget ror og ratt. Hele styrhuset fint og intakt, men når vi kommer bak mot hekken her, og bak på hekken, så har skroget begynt å gå i oppløsning. Slik at det ser egentlig ikke ut til å være en del av det at den støter i isen, men bak har lekteren begynt å gå litt i oppløsning bak. Så mest sannsynlig så det der han har støtet, selv om vi ikke kan se det direkte, for at bauen intakt. Her ser vi det området av hekken som har størst skade. Vi ser inn på spantene, og skutesida, store deler av skutesida har jo falt av og ligger på bunnen her. Bake på styrehuset så ser vi da døra inn til styrehuset. Det egentlig en ordinær dør som du vil finne i et gammelt hus. Massiv tredør med ordentlig messinghåndtak. Og bakenfor der det en luke ned under styrehuset som da ikke hadde last. Sannsynligvis var det der de kunne sove og oppholde seg. Det har vi da sett fra en del andre elekter, at de hadde en sovekahytt under styrehuset. Det som helt utrolig på HT jo hvor godt bevart det Inne i styrehuset så ser vi her et skrivbord nede på høyresiden. Vi ser ovnen som da de hadde for å få varme. Vi ser skapet for oppbevaring inne til høyre. Og på skrivbordet så ligger da messinglampen som da de hadde for å få lys. Den sto sannsynligvis oppe på den lille hylla helt øverst der. I taket det også en ølflaske, og på gulvet så ligger da stolen som da lekterføreren hadde for å sitte på. Det som helt utrolig i styrehuset H8 jo Ludvigsekken, som da henger bak på skapet. Vi leste jo da på avisartikkelen at lekterføreren måtte bare springe ut og kaste seg da i prammen, som da var med på slep. Og sekken til føreren henger jo da igjen på skapet. Et skikkelig tøft dykk på HT, og det var veldig gøy å se det dere filmet der nede, Morten.
Håte er jo et fantastisk vrak. Det er utrolig godt bevart, og viser bare hvor fantastiske vrakene i Drammensfjorden er. Det er bare ferskvann i Norge som har tilsvarende bevaringsgrad. Dette her er det området i Norge som er, så vidt meg bekjent, har i sjø da, som har best bevaring. Så mange av vrakene i Drammensfjorden er helt fantastiske, og Håte er en av de. Utrolig godt bevart, og ligger akkurat i det skiktet der bevaringsgraden begynner. Og vi ser jo da på masten, der den øverste delen har liksom blitt påbegynt spist. Når du kommer liksom ned mot vraket, så stopper det. Så det ligger akkurat i det området der bevaringsgraden starter. Men er godt bevart, fantastisk fint dykk, og er en utrolig tidskapsel inn mot sementindustrien i Norge, der vi da ser hvordan lekterne har fraktet store bulk med sement til Siporex. Og vi ser jo da at vi har da fabrikken på Slemmestad, vi har fabrikken på Brevik, vi har Siporex. Og de pluss en fabrikk oppe i Nordland er jo da det som da blir Norcem, som er da dagens største leverandør, både i Norge og utlandet, på sement av forskjellige. Som mange, i hvert fall spesielt håndverkere, kjenner til i dag. Så det her Håte er et innblikk i hvordan sementindustrien har utviklet seg i Norge over de siste 100 årene. Det var Håte, og vi skraper vel bare i overflata når det gjelder utforsking av vrak i Drammensfjorden. Så hvis du synes dette var spennende, følg med videre. Det kommer flere prosjekter. Det gjør det. Vi ses. Vi ses.